Vi har tidligere vært gjennom det med å kjøre bestemt integrasjon på et uttrykk som vi velger å bruke delvis integrasjon på. Og vi gjorde det på to forskjellige måter. Og det tenkte jeg også vi skulle gjøre her for variabelskifte, for det finnes også to måter å gjøre det på. Eller det finnes jo selvfølgelig flere måter enn det, men det er i hvert fall de måtene som er enklest når man først starter med det. Så jeg skal først gå gjennom den første metoden, så skal jeg gå gjennom den andre metoden, og så derfra står jo du med valget på hva du liker best, og hvordan du ønsker å gjøre det i framtida. Så med det så tenker jeg vi bare starter. Så når man skal velge seg en variabel eller et uttrykk å bytte ut, så har jeg jo tidligere nevnt at det er greit å se om du finner et uttrykk som gjør at det uttrykket sin deriverte er et uttrykk av samme orden som et annet uttrykk i den funksjonen vi skal derivere. Og det var jo sånn sett, hvis vi hadde et andregradsuttrykk her som vi kunne ha bytta ut, så ser vi at vi har et førstegradsuttrykk her, så det hadde passa veldig fint. I det tilfellet her så har vi ikke det, men en annen ting vi kan bruke for å velge en passende substitusjon, det er hvis vi ser på f.eks. substitusjonen u er lik rota av x. Så tenker vi at når vi skal drive med sånn her variabelskifte, så ønsker vi å bli kvitt alt som har med x å gjøre, og bare bytte ut alt med u. Og det i det tilfellet her er faktisk veldig lett, så nå får vi å bytte ut det her med u, og vi trenger fremdeles å bytte ut det her med u. Og det er ganske greit med den substitusjonen her, fordi hvis vi bare tar u i andre, så får vi x. Og det betyr at vi bare kan bytte ut x-en her med u i andre. Ganske enkelt. Så det er en annen ting man kan se opp for når man prøver å velge seg en substitusjon. Så med den kjernen så får vi jo den deriverte av det her, altså du dx. Det blir jo da 1 over 2 rota av x. Og hvis vi da isolerer dx her, så får vi dx er lik 2 rota av x du. Og igjen så kan vi jo da fremdeles bytte ut rota av x med u. Så det er jo den substitusjonen vi starta med. Så da kan vi jo skrive om integralet vårt. Da har vi integralet fra, og husk at grensene fremdeles er x-verdier og ikke u-verdier. Så da kan vi jo bytte ut x her med u i andre. Så da har vi 3u i andre pluss 5 over u. Og så kan vi bytte ut dx med 2u du. Så kan vi fortsette her. Nå kan vi jo stryke den mot den. Og siden vi da har et uttrykk her som er ganga med den toeren, så kan vi også sette den toeren utafor hele greia. Da har vi 2 ganger integralet fra x er lik 1 til x er lik 4 av 3u i andre pluss 5. Og alt det skal da integreres, ikke med hensyn på x, men med hensyn på u. Og da kan vi selvfølgelig integrere det her leddvis. Først det her leddet, og så det her leddet. Så da får vi 2 ganger med alt det her. Så da kan vi først integrere det her. Det blir jo 3 ganger u i tredje delt på 3, som bare blir u i tredje. Pluss integral av 5 med hensyn på u. Det blir da 5u. Og det skal da evalueres fra x er lik 1 til x er lik 4. Og da kan vi jo kjøre tilbake den substitusjonen vi gjorde i stad, med at u er lik rota av x. Så da har vi 2 ganger rota av x i tredje pluss 5 ganger rota av x. Og det skal da evalueres fra 1 til 4. Så vi kan jo starte med det med en gang. Så vi har fremdeles 2. Den her er veldig enkel å glemme når man driver med sånn her mellomregning. Det er egentlig bare flaks at jeg får den med meg sjøl. Så vi kan ta det første uttrykket. Da har vi rota av 4 oppi det tredje. Så rota av 4, det er jo 2. 2 i tredje, det er 8. Pluss 5 ganger rota av 4. Det blir 5 ganger 2, som er 10. Minus, og så evaluerer vi det i 1. Så da har vi rota av 1 som 1. 1 oppi det tredje er også bare 1. Pluss 5 ganger rota av 1, altså 5 ganger 1, som er 5. Veldig viktig å få med seg parentes rundt det siste her når man evaluerer det i den nedre grensa, eller
så vil man få en fortegnsfeil her, fordi man har minus foran. Og hvis du har glemt av parentesen da, så beholder du en pluss her, når den faktisk vil bli minus når du løser opp parentesen. Så lik 2, det som står inne her da, det er jo 18 minus 6, som er 12. 2 ganger 12, det er 24. Så det var da den første metoden, og det bestod jo egentlig bare av å løse det ubestemte integralet, som vi da evaluerte fra 1 til 4. Og det er jo den mest intuitive metoden å gjøre det på. Men den andre metoden, den er faktisk litt kjappere i veldig mange tilfeller. Så vi kan jo starte med akkurat det samme integralet. Integralet fra 1 til 4 av 3x pluss 5 over rota av x. Dx, var det riktig? 3x pluss 5 over rota av x, ja, det var riktig. Så vi kan utføre akkurat samme substitusjon, nemlig u lik x, sorry, u lik rota av x, som gitt dx er lik 2u du. Og da kan vi fremdeles skrive om integralet på akkurat samme måte. Vi fikk da integralet fra x er lik 1 til x er lik 4 av 3u pluss 5, sorry, 3u i andre pluss 5 over u ganger 2u du, som da var lik integralet fra x er lik 1 til x er lik 4 av, vi kunne sette toeren utenfor, og da hadde vi 3u i andre pluss 5, som vi skulle integrere med hensyn på u. Og igjen så skriver jeg x. Så herfra så kommer den andre metoden som er ganske interessant. Nå har vi jo x-verdier som grenser på integralet, men nå når vi har byttet variabel, så kan vi også gjøre om de her grensene også til u-verdier. Så hvis vi benytter oss av den substitusjonen vi har gjort, og så betrakter vi den når x er lik 4, så når x er lik 4, så får vi jo da at u er lik rota av 4, som er lik 2. Så vi får u er lik 2, og da kan vi bytte ut den grensa her med u er lik 2, og akkurat det samme for x er lik 1. Det gir u lik rota av 1, som er lik 1. Så da kan vi også betrakte den som en u-verdi. Så det vi har gjort da, er at vi slipper en del mellomregning på slutten, når vi tilbakefører den substitusjonen. Vi kan faktisk nå bare evaluere integralet som det står. Altså integralet fra 1 til 2 av bare det her, med hensyn på u. Så nå har vi sluppet alt som har med x å gjøre i hele integralet, i hele oppgaven. Nå har vi bare u. Så vi kan jo se om vi får samme svar. Så da har vi 2 ganger, og her integralet av 3u i andre med hensyn på u, det blir u i tredje. Pluss integralet av 5 med hensyn på u, det blir 5u. Og det skal nå evalueres fra u er lik 1 til u er lik 2. Så da får vi 2 ganger, så får vi da 2 i tredje, pluss 5 ganger 2, 5 ganger 2, minus, og så den nedre grensa, 1 i tredje, pluss 5 ganger 1. Og herfra får vi da 2 i tredje, det er 8, pluss 5 ganger 2, det er 10, minus 1 i tredje, det er 1, pluss 5 ganger 1, det er 5. Så da har vi 8 pluss 10 her, det er 18. Så vi har 18 minus 1 pluss 5, som er 6. Så vi har igjen 12 inni her. Så da har vi 2 ganger 12, som er 24. Så vi får fremdeles samme svar. Så her slapp vi den siste delen av mellomregningen som vi gjorde i sted. Fordi herfra kunne vi bare evaluert det fra u er lik 2, og ned til u er lik 1, og bare hoppe rett bort hit, i stedet for å tilbakeføre den substitusjonen vi gjorde.
Så det er en veldig grei måte å gjøre det på. Og det er veldig mange sånne grenser der du driver med variabelskifte som lar seg skifte ut veldig enkelt. Så jeg håper det er en metode du vil betrakte i fremtiden når du sitter med sånne oppgaver. Husk at det som står her, det er x-verdier. Og her har du jo u uttrykt med x. Og det betyr at når du bare setter inn x-verdier her, så får du også forskjellige verdier for u som du kan erstatte de her grensene med. Så det er en veldig kjekk måte å gjøre det på.